Hallo. Kim Hofstad her. Tenkte jeg skulle spille litt og fortelle litt på trommer.no. Ja. Herr Jarle Vespestad hadde en liten utfordring til deg på en av de tidligere filmene her. Riktig, det var noe... Nemlig? Ja. Så lurer på om vi skal bare ta oss og filme ditt... Ja, så dobbel bassrommet, ok. Dobbel bassrommet ting. Kim? Jeg vet ikke om jeg tok jeg utfordringen nå. Ja, det gjorde du, og det er bestått. Okay. Det der må være en bra kvittering til jul. Ja, god jul.